600 patrioter jublet for Steffen Iversen da han kom ut på Lerkendal, men det skulle bli en tøff kamp for unggutten. Rosenborg var best i starten, men Viking fikk den første store sjansen. Egil Østenstad har kontroll på midten, en nydelig stikker til Sander Solberg, men skuddet like på utsiden av stolpen. 20 minutter spilt og en fryktelig tversoverpasning fra Bjarte Årsheim. Brattbakk snapper fra Sander Solberg, kommer alene mot Thomas Myhre, men også dette skuddet i stolpen. Men Rosenborg var på offensiven, og nå er det spilt 35 minutter. Ballen til Roar Strand, hans skudd blir blokkert, litt klabb og babb, og Mini Jakobsen ser åpningen, stikker gjennom og gir 1-0 til hjemmelaget. Mini Saltoen er i ferd med å bli vårens varemerke i norsk fotball. Vikingkaptein Erik Pedersen har tidligere fått gult kort for en stygg takling på Roar Strand. Og da han feller samme mann etter 39 minutter, er det ingen bønn. Nytt gult kort, utvisning og Viking redusert til 10 mann ved pause. 15 minutter spilt av andre omgang, og gode Mini Jakobsen kommer på et raid. Spiller Steffen Iversen, men han lyktes dessverre dårlig dag, ble byttet ut, men kommer nok sterkere tilbake. Men Rosenborg dominerte, og det er en presis passning fra Karl-Petter Løken til Roar Strand på et fremragende løp, men skuddet til side for mål. Roar Strand var meget bra i dag og bryter et vikingangrep på midten. Setter fart mot Vikings mål, kombinerer glimrende med Harald Brattbakk, men Thomas Myhre redder, og det ender 1-0 til Rosenborg på Lerkendal. Selvfølgelig glad for 3 poeng, men er Rosenborg fornøyd med spillet sitt? Du, vi er fornøyd med at sola skinner, og vi er blid og glad, og at vi er fornøyd med at det er mye folk på banen. Vi er fornøyd med at vi slår en medaljekandidat som Viking. Selvfølgelig skulle vi ha skåret litt mer mål. Altså, Rosenborg er et lag som gjerne vil skåre mange mål, og kanskje ett mål på hjemmebane er ikke all verden, men vi har tross alt skåret 6 og 5 i gangene før her, så hvis vi jevner det her ut, så er vi like blid. Hva med målet ditt, Lekkerbisken? Nei, det var Norges lengste tå akkurat da. Jeg tror ikke føttene mine på en halv meter klarte å skulle nå den. Jeg fikk en bra passning fra Roar og tok han forbi et par mann der og fikk akkurat bare slengt meg og ned i hjørnet. Så fornøyd med at en så god keeper som Thomas måtte slippe den inn. Selv om vi får Erik utvist i første omgang, så går vi hele tiden for å skåre mål og angripe og prøve å få poeng og seier. Det er ikke noe som heter hele resultatet i fotball, og vi kommer opp her for å minst ta poeng, helst vinne. Når vi taper så kan vi ikke være fornøyd.